Ja, velkommen til Latter podcast spesial. Kodpast. Ja, ja, det er noe helt nytt vi har begynt med. Ja. Skal vi snakke mer om senere? Skal lima en torsk. Latter podcast spesial, rett og slett. Ja. Hvor en komiker får en rekke stikkord knyttet til folk og saker som har vært i nyhetsbildet de siste ukene. Og i dag, gjest i den aller første Latter podcast spesial, Hans Morten Hansen. Føler du deg spesiell? Jo, i utgangspunktet gjorde jeg det, men når jeg skjønner hvorfor vi lager en spesial, så er jeg ikke fullt så overbevist om at jeg er spesiell allikevel. For det er jo det er ikke til å stikke under stol at grunnen til at dette blir gjort er at vi er jo bortreist begge to. Ja. Så dette er opptak, faktisk. Det er derfor det ikke blir så ukesaktuelt. Ja. Ja, og derfor blir det en spesial. Ja. Hvor er du akkurat nå? Akkurat nå er jeg i Bodø. Ja. Jeg spilte på Stormen Kulturhus i Bodø i går og skal spille på Fauske i kveld. Og når jeg sier i går, så er jo det neste torsdag. Ja, og når du sier i kveld, så er det neste fredag. Så er det neste fredag. Eller i dag, ja. For det er jo faktisk i dag ja, det dere dag. Hører dette. Ja, visst er det det. Hvor er du henne da? Du, jeg er i Kristiansand. Hei, hei. Ja, ja, men det er da fint. Jeg er på bokturné. Ja. Jeg var i Fredrikstad i går. Ja. Altså sist torsdag. Og så er jeg i Kristiansand i dag. Dette blir sånn. Eller neste fredag, det kommer litt an på. La oss bare konkludere med at vi er ikke her. Nei, her er vi ikke. Her er vi ikke. Er det en plass vi ikke er, så er det her. Du skal rett og slett bare få navn og stikkord slengt din vei. Ja. Så får du reagere, agere deretter. Ja. Det første vi skal gjøre er å høre en latter. Okay. Du skal fortelle meg hvem som ler, og bare så det jeg har sagt. Vi har sittet tre mennesker i tre dager og leitet etter et lydklipp hvor denne mannen ler. Det sier at han ikke ler så ofte, men vi har klart å finne det. Hvem ler her? Du hører jo i hvert fall blatterne at det er en som ikke, så du sier, ler veldig mye ofte da. Hvordan så, hører du det? Nei, men du hørte altså he-he-he-he, ja. Litt sånn maskinmessig. Det var ikke fra magen? Nei, nei, den kom fra øvre bronkiene bare. Og dette er åpenbart en tungsindig, dyster person som er på en måte tvungen til å le. Trønder, vil jeg tro. De er jo typisk trønder, ja, sånn innesluttet, dyster type. Kan det være Trond Giske? Det kan være Trond Giske. Ja, okay. Det er Trond Giske. Det, okay? Ja. Det var, jeg skal ikke blande meg opp i måten du kom dit på, men det var imponerende. Jeg har en utrolig resoneringsevne. Finner en sånn person som ikke ler mye, ja. Så det må jo være han. Det er Trond Giske. Ja. Hvorfor ler Trond Giske om dagen? Nei, det må jo gudene vite. Han har blitt tungt medisinert. Nei, det vet jeg ikke. Jeg har noen spesiell grunn til å være happy. Han har jo en nydelig kone da. Ja. Ja. Som er gravid. Er jo det også? Ja. Ok, ja, så kanskje det er derfor han ler. Ja, det er mulig. Yes. Han er rett og slett glad. Ja. Ja. Jeg håper jo det for hans skyld. At, men det kan jeg si. Hvis jeg hadde vært gift med henne, så hadde jeg gått og ledd mye for meg selv. Det tror jeg absolutt. Ja. Hadde du vært fornøyd? Det er veldig flott. Veldig flott, er det. Veldig flott. Helt enig med deg det. Så hva sa... Bare si det, Hans Morten. Ja. Jeg ser i øynene dine at... Jeg føler hun kunne gjort det bedre, altså. Skal ikke nevne andre navn, men jeg bare føler at... jeg så ikke den komme. Jeg så ikke det paret komme. Nei. Nei. Men så er det jo sånn at ulikheter tiltrekker jo hverandre, så det kan jo være... Det var det. Ja. Jeg hadde ledd mye hadde jeg vært gift med deg også. Du hadde det? Ja, jeg hadde det. Ja. Jeg hadde flirt. Jevnt og trutt. La oss ikke gå videre på nei, den sporten. Nei. Og du hadde vært veldig glad og lykkelig du også. Tror. Det vet du hva, det tror jeg. Ja, det tviler jeg ikke på ett sekund. Akkurat i dag har det vært litt kjipt i og med at vi er her på by. Men sånn er ellers, det. Sånn er livet. Men hadde vi blitt så glad når vi endelig kom sammen igjen. Ja, da. Det er sant. Vi hadde ledd. Vi hadde ledd. Vi hadde bare hylt av glede. Fra det ene til det andre. Ja. Irans kvinnelandslag i fotball. Ja. Ja. De har ikke jeg sett. Men er de nødt for å spille med religiøse hodeplagg eller drakter? For det må jo virke nødvendigvis litt hemmende da. Ja, det gjør det nok kanskje. Eller kanskje ikke, jeg vet ikke. Kanskje de ikke gjør noe av det. Men det som har vært fremme nå er at det har kommet frem. Eller det har ikke kommet frem, for jeg tror ikke det er bevist ennå. Men det hevdes at 8 av spillerne på det iranske kvinnelandslaget er menn. Det skulle ikke forundre meg. Nei vel? Nei, altså hvis de er nødt til å spille med hodedekkende habit. Oi, altså du tenker det er derfor? Ja, altså, det er ingen som ser det. Altså, store legger kan jo både menn og kvinner ha, sant? Så det er jo ikke det som røper de. Det må jo være da
ansikts- og ansiktstrekk og sånn. Men dette er jo sånn, hele østtyske friidrettslandslaget var jo, for damer var jo menn da, i en eller annen variant. De var jo bolet herfra til glade jul, og de måtte jo kjønnstestes og alt mulig sånn da. Så hvis det er det mistanken går på, at under den hijaben så er det en mann, så må jo det kunne sjekkes i garderoben, føler jeg. Ja, jeg tenker at det er ikke nødvendigvis det vanskeligste å finne ut av, nei, hvis de virkelig har lyst til å finne ut av det. Nei, og det er strengt at du kan få lov å ha på seg den. Det er jo egentlig bare å dra ned shortsen, så finner du fort ut det da, om det hva som skjuler seg der. Men jeg så nettopp en reportasje på TV om en iransk, hun var iraner, hun også, som kjørte motocross på motorsykkel. Ja. Og de var liksom 5-6 damer som holdt på med dette. Og det er jo heller ikke lov, de har jo ikke lov å ta sertifikat og førerkort og så videre og så videre. Men dette var på en måte akseptert. At hun gjorde det, og hun nøt stor respekt fra sine mannlige, skal du kalle det, konkurrenter, og som drev med samme idretten, og de hadde veldig respekt for henne. Men hun kjører jo med hel hjelm, da, så det liksom, hun oppfølger jo på en måte kravene da, til det som skal skjules og sånn. Men det var litt kult å se. Altså. Tøft. Ja. Knut Arild Hareide. Ja, han er fin. Han er fin? Ja, han er det. Han har vært veldig mye sint i det siste. Ja, og det, han blir jo sint på en sånn utrolig charmerende måte. Han blir jo ikke fly forbannet, sånn som andre mennesker blir. Han sier at han er det. Ja, men det, han har det der. Allikevel så ser du at han, jo, du er kanskje litt irritert, men du er ikke fly forbannet, er du ikke. Jeg kjenner andre vestlendinger som, når de er fly forbannet, er mer utagerende enn han er på en måte. Men jeg har litt sansen for Hareide, altså, på grunn av at han er... Han er en morsom fyr, det har han jo vist med flere anledninger. Mm. Og det var jo litt fokus på i valgkampen også, med at han kunne jo vitsa på ting, og folk lo jo av det han sa, i motsetning til et par av de andre surtrynene som sto der. Men jeg tror hvis han hadde blitt sånn skikkelig vestlandsk flyforbannet, og på en pub for eksempel og sånn, så hadde han tapt. Han hadde tapt. Ja. Ja. For han har ikke det sinne i seg som kreves for å slå seg levende ut av en bømlo, liksom. Det har han ikke. Hva tror du det er det kraftigste Knut Arild Hareide kan få ut av seg? Sånn et skikkelig kraftuttrykk fra Hareide, hva vil det være? Jeg tror det bare blir en lyd. Bare sånn, åh! At nå er jeg forbannet på deg. Åh! Og så, jeg tror ikke han kommer til å slå neven i bordet heller på en måte, for det gjør jo fryktelig vondt sikkert. Au! Men jeg synes det er søtt at han reagerer og at han viser liksom, følelser. Da. Men han er for snill, hvis du skjønner. Han er så snill. Han er så god i seg. Og det hadde jo vært utrolig kult kanskje også vært på tomannshånd eller tremannshånd med Knut Arild Hareide, og så fuck han så jævlig opp at han ble skikkelig forbannet, og at han var i et forum kan visste at dette kommer ikke videre. Altså her, nå kan jeg få lov å si akkurat det jeg føler, liksom. Og at han kanskje til og med straks seg til å si fanken, for eksempel, eller noe sånt. Men jeg synes han er veldig fin. Jeg liker han veldig godt. Ja, fin fyr er helt endelig. Ja, han er vel kanskje en av de få politikerne som jeg faktisk synes det er trivelig å se i en debatt og sånne ting. Da. Selv om han er så veldig opptatt av dette annerledes land, og at det ikke er søndagsåpne butikker og alt mulig og sånn, men et standpunkt må han jo ha, men han er litt for god i seg faktisk til å være sånn sinne gutt. Han kommer lenger på skjerm. Han er utrolig charmerende. Men kanskje han sparer det? For jeg tenker at hvis det hadde vært en eller annen situasjon, noe som skjedde, ja, hvor man virkelig trengte, ja. Altså hvis Knut Arild Hareide sånn plutselig Det er jo der, blitt så sint, altså, da hadde vi jo hørt etter. Ja, men det er jo der faren ligger da, for det er utrolig mange sånne løse kanoner på skjeve dekk i dette landet her, som bare går og bærer alt inn i seg, og som ikke tør, og så får det ut. Og så når det første rakner da, for dem, så er det jo så voldsomt, sant? Altså, da går det jo ut over familiemedlemmer og nå snakker jeg basert på ting jeg har hørt. Det er ikke på egne erfaringer på noen som helst måte. Det er bare ting du har hørt. Ja. Nei, men altså, det er jo farlig. Altså, du må jo få lufta ut frustrasjonene du går med. Det er jo ekstremt viktig. Sant? Mm. Jeg har en kompis, blant annet, som ikke er helt i vater nødvendigvis.
Og han, når han ble forbannet, da, så gikk han ut og hogde trær og sånn for å få ut den aggresjonen. Sant? Heldigvis var det trær han valgte å hogge. Ja. Han kunne jo gått bananas med den øksen på bussen, liksom, og sånn, men han var såpass kontrollert at han da gikk ut i der. Men det hadde jo vært utrolig fascinerende å se Knut Arild Hareide bare miste det, altså, og så bli... Men allikevel så tror jeg at han har en sånn indre sperre på at det hadde blitt bare... Skjønner du? Jeg tror ikke han hadde blitt voldsom. Jeg har tro på at han sparer det til en veldig, veldig viktig sak. Men hva skulle det eventuelt vært som gjorde at han mistet totalt grepet? Nei, altså, nå, de har jo testet han litt nå. Altså, plastposer funker ikke. Det blir ikke hissig nok. Nei. Flyktningene har vært sint, altså. Jo, han har vært sint, men hvem har ikke det, herregud? Ikke sant? Jo, ja. Men det har ikke vært en helt... Jeg vet ikke hva som skulle trigge han sånn, ja. Nei. Men et eller annet kommer jo på et tidspunkt, det er jeg helt sikker på. Jeg gleder meg. Jeg er ikke sikker på at noen i FRP klarer å trigge Knut Arild Hareide såpass at det går gærent i noens øyne. Blir fantastisk gøy i våre øyne. Ja, jeg tror det blir veldig gøy. Jeg unner han også å få rast ifra seg litt. Ja. Politiet og våpentillatelse. Ja. Det gått litt over styr og stein. Ja, det, jo. Styr og stein, stokk og stein. Ja. Styr, godt over styr, eller stokk og stein. Over alle støvleskaft. Takk. Ja. Og støvel er vel kanskje stikkordet her, de har tendens til å skyde av seg selv. Men det er altså, hva er dette, har de bare gledet seg for lenge til å få disse våpene? At det blir som så små unger som ikke klarer å... Det blir litt jævlig. Nei, altså, jeg håper jo inderlig at de aller, aller fleste politifolk er såpass drillet og kontrollerte at de vet at de har det våpenet som en slags siste utvei, da, sant? Og at de fremdeles velger å prøve å håndtere alle situasjoner med køller. For det er effektivt, det er jo også. Og snakke folk ned litt, grann, altså, men selvfølgelig, hvis det hadde kommet en fyr mot deg med et våpen, og du visste at han er ikke spesielt glad i meg nå, så har du jo den, sant? Så jeg er egentlig litt for at politiet er bevepnet på en måte, så lenge de er balanserte nok til å være det. Og det har jo en viss preventiv effekt å vite at den som du da krangler med faktisk har et våpen. Mm. Men jeg tror de har ekstremt høy terskel for å bruke det våpenet da. Ja, det håper jeg. Ja. Og det har jo vært noen episoder, og veldig mange episoder som ikke hører om også, med at det har blitt løsnet skudd og så videre, og så videre, og så videre. Men det er vanskelig å si. Altså, hvis jeg hadde hatt våpen, så hadde jeg hadde hatt veldig lav terskel. Det er jo ikke greit. Nei, det kommer litt an på hva våpen det er også. Ja, det er sant. Ja. Altså, hvis du skulle kunne sånn, velge på øverste linje. En shop-pistol eller noe sånt. Ja, ja. For det kunne jeg tenkt meg å prøve ut. Og den hadde du brukt? Det er mye. Ja, stadig vekk. Hvem ville du tatt først? Den som yppa først, ja. Hadde jeg tatt. En sånn, for det er ikke farlig, er det det? Det er sånn liten... Ja, det er ikke liten. Det er vel 50 000 volt eller noe. Så det er jo sånn liten, at du blir paralysert og går i bakken, da. Og uskadelig gjort, som de kaller det. Så litt farlig. Litt farlig er det jo, og det er klart, har du en pacemaker eller et eller annet elektronisk som styrer kroppsfunksjonen din, så er det jo en risiko for at den ikke gjør jobben sin da. Da blir det plutselig veldig farlig. Ja, det vil jeg si. Ja, men jeg tror det er et gøy våpen å kødde med. Det er et eller annet med gøy og våpen i samme setning som ikke klinger så godt. Ja, jeg merkte det når jeg sa det, at det var kanskje ikke det helt optimale ordvalget da. Men jeg synes godt at politiet kan ha våpen. De har jo egentlig hatt det, alltid. De har jo hatt våpen i tjenestebiler og så videre, som en siste utvei da. Men det at de faktisk går med det på seg, synes jeg har en kraftig preventiv virkning da. Hva har du ledd mest av i nyheten den siste tida? Jeg synes ikke det er så mye å le av. Det er mye dritt om dagen. Veldig, veldig mye trist. Og det, altså, TV2 hadde jo en fantastisk greie der i gamle dager, med at alltid på slutten av nyhetssendingene så hadde de en sånn gladsak. Med at det var født en struts med to hover og sånn. Det kunne vi godt fått tilbake igjen, synes jeg. Men det jeg savner aller mest i nyhetene, som irriterer meg, det burde vært, en gang i uken så burde det vært en sånn nyhetssending som var på en måte en oppdatering, hvis du skjønner, på saker som de da snakker veldig mye om, gjerne på mandag og tirsdag, og så hører du plutselig ikke noe mer. Og så kan du sitte hjemme i sofaen og tenke, hva faen skjedde med det? Altså, hva skjedde med børsen i Kina? Eller, hva skjedde med det og det? Og så hadde du en sånn oppsummering på slutten av uka med at, jo, dette har skjedd faktisk.
for dere som sitter hjemme og ikke har jobb. Dette har da skjedd med de sakene. Det synes jeg hadde vært en ganske fin greie. Kanskje vi skulle starte med det? Kanskje vi skal gjøre det? Vi noterer det, at vi nå begynner... Oppsummeringsnyhetssending på fredag. Vi begynner å oppsummere ukens nyheter. Ja, for det er veldig mange sånne nyheter. Det ansvaret tar vi. Ja, ja, kan vi ikke gjøre det? Selv om vi er veldig mye ute å reise på fredag. Ja, vi er veldig mye ute å reise på fredag. Vi kan ta det live på... Nei, men det, jeg mener det helt seriøst at det veldig irriterende. Ja. Nå hører jo jeg til den lille prosentdelen i den norske befolkningen som faktisk leser tekst-TV. Og nyheter på tekst-TV. Ja, for det finnes fremdeles, ja. Ja. Og det ser jo ut som noe gammel Commodore 64-greier, for det, liksom, det helt sånn i all verden. Ja, det ser helt løk ut. Men der får du en del oppdateringer, for der har du også, der legger de inn, du har liksom hovedsaken, og så har du klokkeslett, baserte oppdateringer på de sakene, så da kan du liksom finne ut av det. Omtrent som på en nettavis, altså. Ja, det er mulig. Jeg leser ikke aviser på nettet liksom, veldig mye, men der kan du gjerne en jeger som er savnet på Dovre, så har du gjerne tre sider på, med han da. Og det er alt fra hva han hadde på seg. Så du savner detaljer også? Du? Ja, ja, for det er litt greit. Og liksom, hva heter Bisho, liksom? Ja, så nei, men vet du hva? Nå kommer vann til Møller. Nå begynner det å tikke inn her. Nå svingte det i hodet mitt. Det er et undervurdert konsept. Du skal vel strengt tatt forberede deg til kveldens show? Ja, det er jo i Fauske da. Men, du er i Fauske, ja? Jeg er i Fauske, ja. Eller akkurat nå er jeg i Bodø, og nå er jo ikke klokka mer enn... fire, kanskje? Ja, fire. Ja, noe sånt. Så da rekker jeg faktisk å gå på flymuseet i Bodø, før vi kjører ut til Fauske. Det er jo ikke mer enn 50 minutter ut til Fauske. Heldig med vær og varme også. Det var jo bra at det blåste av seg 14 for 14 dager siden. Nå tar du sjanser. Ja, jeg tar en råsjans. Da beklager vi bare til alle i det området, dersom det fortsatt er dårlig vær hos dere. Ja. Beklager vi at Hans Morten påstår at vær har blitt bra. At jeg har gitt dere falske forhåpninger om at dette blir en utrolig flott helg til å gå i tur i fjellet. Men ta en tur på flymuseet heller, der er det alltid fint vær. Har du vært der? Forresten? Nei. Det er så bra. Er det? Ja, så du er der. Støtt og stadig, eller? Ikke støtt og stadig, men når jeg er i Bodø, så prøver jeg alltid å rekke innom det. Og Bodø er jo en fantastisk charmerende by også. Og det som er absolutt finest med, er at det er veldig kort vei fra flyplassen til sentrum. Du kan strengt tatt spasere. Nei, ja. Det gjør jeg ikke. Men du kan godt gjøre det. Det er 4 minutter med drosje, så er du i byen, liksom. Hva er det på museet som fascinerer deg? Fly. Det er fly, ja. Mm. Det lå jo litt i kortet, det også. Ja. Så det er mye, fryktelig mye fly for det museet der. Nei, men de har bygd, så det er så fint. Det er en del sånne flotte dioramaer, blant annet, med et svært tysk bombefly fra krigen som de fant opp på fjellet, og det har de på en måte bygd opp igjen inni der, og der henger fly i tak, og der er fly på bakken, og det er bare utrolig fascinerende. Jeg tror hadde det ikke vært for at du er der nå, og jeg er i Kristiansand, skulle jeg blitt med deg. Ja, men du kan jo gå på Kanonmuseet Borderøy og Festning i Kristiansand. Godt tips! Hvis du er krigsinteressert, så er det veldig fint det, altså. Jeg noterer. Ja. Og da tar du, hvis du tar bussen fra rutebilstasjonen til Utvorderøya, så er det en fin tur det også. Du har skremmende mye lokalkunnskap rundt omkring, Hans Morten. If you only knew. Jeg kan komme med tips både om det ene og det andre. Thai-massasje for eksempel i Kristiansand, det er... Vil jeg anbefale. Du, da vet vi at vi har noe å glede oss til, for du kommer igjen. Det håper jeg inderlig. Både vanlig latte podcast og i spesial. Ja, og hvis vi skal lage en oppdateringsnyhetssending en gang i uka, så ja. Har vi jo mye å ta fatt i det. Ja, det blir mye latter fremover. Håper det. Både på den ene og andre måten. Ja. Ja, i motsetning til hos Trond Giske, så har jeg ledd en gang de siste 18 årene. Og det var litt påtvunget. Ha det! Ha ha ha!